Nå skal jeg sette ut den grøten her da, som er dandert flott med både mandler og kanel og sukker. Og håper at nissen skal komme da. Det var så sykt fett et journalistisk skup om vi fikk den ekte nissen til å komme direkte på radio. Markus Neby, du har jo satt ut grøt til nissen utenfor her. Det stemmer, og jeg står nå i gangen utenfor. Jeg litt spent på å gå til å sjekke hva som foregår der ute. Jeg sjekket for en halvtime siden, og da sto grøten fortsatt urørt. Grøten har flyttet seg opp fra bakken til noen... til sofaen? Oi! Hvem det som kan ha gjort det? Hæ? Nei, er det Tøfles? Tøfles? Ja, hallo? Men du, hvordan går det med deg om dagen? Med meg? Ja. Jo, det går som det skal. Vi Jens Petrus og jeg, vi spiser jo til teller, sånne nellikspiker, og finner ut hvor lenge det til jul. Og... Ja, du tar vare på alle tradisjoner også, det? Ja. Og det koselig, ass, Tøflus. Hvordan går det med damene? Hvordan, er det noe på gang der? Med damene? Ja, eller... Ja, altså, jeg kan hende at jeg skal få besøk av en... svensk steppesko. Er det sant? Ja, og da hadde vi tenkt vi skulle prøve oss med litt grønnkål denne julen. Så romantisk! Ja. Hvor var det dere traff hverandre? Nei, det er på... Det kom et brev. Åh, ikke? Så dere driver ikke med sånn internett-dating, altså? Internett... Nei, du har ikke internett, kanskje? Vi har gramofon. Håper du får en skikkelig fin juletøflis. Det var kjempehyggelig at du kom innom det, selv om du ikke ville ha grøt, da. Nei, hvis jeg kan slippe grøten, så... Men har du ikke marsipan? Research, har vi noe marsipan til Tøflus her? Vi skal se hva vi får ordnet, Tøflus. Du fortjener det beste. Lige måte. Å, det snill. God jul da, Tøflus. God jul. Jeg gir deg en klem. Ja. Og en liten klem. Å, det var deilig.